qualifiés pour le quart finale dans le tournoi de Rotterdam. I kula rum har vist det strålende form Janten kom at lave vonde fan tog lidt overraskende gulde på 200 meter fri i går. Jacqueline Knudson var veldig stærk på 204 meter og Magli. Emilia Løberg har halvhjert i UM for seg. Irine Løberg er den mest erfaren av disse jenta på denne distansen. Og det Jacqueline Knudson som i føring foran Line Løberg og Victoria Rom. En veldig, veldig jevn. Det med identisk passering. Jacqueline Knudson, Line Løberg, Victoria Rom. Og det virker som det Victoria, Madda-jenta. Vi tapper og inn at det tyder at det skal gjøres. Og Jacqueline Knudson viser også styrke over i bane 2. Tre jenter, og så ser vi at Lise Sand-Skyvaksen også kommer bra i bane nummer 6. Her er Victoria Rom og Jacqueline Knudson. Det er 50 meter igjen. Victoria Rom skal ta sin andre gullmedalje i Nordens. Og Jacqueline Knudson tar sin neste. Line Løberg prøver å komme. Og ingenting som er god. Siste måned, siste kvinne. Dette er åpne finalen. Jacqueline Knudson, Victoria Rom, Line Løberg. Lise Sand-Skyvaksen kommer. Olivia Løberg kommer, og det Olivia som har størst fart. Det ungjenten på banen, Olivia Løberg, som har størst fart. Og det Olivia som tar dette kvelden. Løberg, Olivia.